Hej, jeg hedder Auður Embla og i dag vil jeg kort fortelle om 2 episoder fra Kleimetsen, Den grønne opptur. Det handler om hvordan vi kan leve mer bæredygtig både når det gjelder mad og tøy, hva vi selv kan gjøre fra Kleimet. Den første episode handler fra skraldberg til grønn mad. Her reiser Anna og Torgeir til New York, hvor de hjelper med å sortere avfall. Dette rett vilt for New York produserer omkring 12.000 tons skrald om dagen, og mye av det ender bare på loseplasser fordi folk ikke sorterer ordentlig. Det ga et virkelig inntrykk fordi folk ikke sorterer ut. Det går virkelig inntrykk og viser hvor viktig det at vi tenker over hva vi smider ut. Derefter tager de til Florida, hvor forskere arbeider med nye måter å dyrke mat på. For eksempel i drivhuset og laboratorier. Her prøver man at utvikle planter det bedre kan klare fremtidens klima, og samtidig undersøker man hvordan avfall faktisk kan brukes som ressurs. Stemningen skifter derfor fra alvor i New York til mer håp og optimisme i Florida. Den andre episode heter Kan vi kle oss grønt? Og her undersøker vertene hvordan tøy belaster miljøet mot industrien bruker enorme mengder vann, energi og kemikalier. Mye tøy ender bare som avfall. De besøker både gjenbrukssentre, designstudier og laboratorier for å se på nye bæredyktige løsninger som bedre materialer, smartere produkter og mer gjenbruk. Noe av det overrasket meg mest var faktisk hvor litt tøy det blir gjenanvendt, og hvor mange ressurser det går til å